Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så er vi inne på det high-serveren, og før vi starter på alt det her, så vil jeg bare si, i dag så har jeg på meg min favorittkarte, så jeg håper virkelig denne episoden her kommer til å gå bra. Det er sikkert skjer. It's the Nerdgata, yo. Ja, nei, men tøtt, vet du, jeg gleder meg. Jeg er ikke så veldig flink med det Skywars, i alle fall ikke på The Hive, for at jeg er så vant til å spille på Hypixel med masse sånne chests og sånn, så jeg er egentlig litt spent, men gull, det gir deg våpen og armor. Skal vi skjønne, Iron, det gir deg resources, som vil si, what? Lapis vil gi deg en tilfeldig sånn magieffekt. Diamant vil gi deg diamantrustning, og så har vi redstone som vil gi deg hjerta. Den tar relier, og XP ore er, som gir deg experience points, er da emerald. Nei, men jo, det er emerald door, ikke ja? Jo da, det er å sjø. Men skal vi skjønne da, vi skal hoppe i et game. Hvordan skal vi hoppe i da? Bare hopp! Ja, vi kan ikke gjøre sånn. Vi joiner Sky 11, tror jeg nok den er vi hopper inn i. Og jeg har ingen anelse på hva dere mappene her, som er underwater, det er ganske spennende ut, så jeg tenker vi kan prøve den her. Ser også at de har en parkour-lobben her også, det er parkour begins here. Så derfor skal jeg prøve den. Åh, kom igjen da. Den her skal jeg få klar da. Ja, som jeg så, parkour-mister. Skikkelig parkour-mister altså. Kjære. Vi klarte nesten ikke. Ok, skal vi se, hvilken mapp er det her da? Det ser ut som det var underwater som vant. The underwater has won. Has won, faktisk. Det er riktig, da kan vi begynne innsnakkingen av våres fantastiske ores. Ok, så vi får noe her nå som vi ikke trenger, så som eksempel den der trenger vi ikke. Derfor får vi et XP. Husk ut hva de gitt meg en gang, vet du. Herregud, det her tror jeg kommer til å bli ganske interessant å se på. Ok, yes, husk ut hva de gitt meg, vet du. Oi, en hjelm, herlig. Vi skal komme oss videre i alle fall. Nå fjerner de dette her tinget på siden. Derfor er det på countdown. Og jump for... nice! Herlig! Det er jo litt artig. Det er jo litt artig. At vi får sånn her da. Det er jo kult. Wow, det er den. Der... Ok, der fikk vi poison. Poison 2. Ok, de vil... De vil poisone meg. Ok, da får de bare vær sånn her da. Hvis de ikke tar hjertet, nei, de vinner meg hjertet. Herlig. Gi den meg kull, ok. De kan jo ikke akkurat mine ores her og få... herregud, må ikke gjøre sånn her. Det her er jo nesten som spill Outlast, jo. Herregud. Det her, vet du, jeg bare så frykten i øynene til creeperen. At noe han bare sa til meg, det bare viska meg frekt i øret, bare sånn. Nå skal du dø. Herregud. Hest. Vi må prøve å komme oss i alle fall til en eller annen person. Vi får prøve å komme oss til han luringen, lurfaksen, over her. Håper i alle fall han ikke ser meg, for da er jeg litt rannet dumt. Dumt. Ok. Jeg har faktisk veldig masse piler. Det var ikke smart da. Der! Ja, jeg har poisonen! Jeg drept den nå! What? Jeg drept den! Nei! Nice! Jeg drept den jo! Herlig! Herlig! Fikk jeg points også? Jeg fikk faktisk poeng også for å drepe den. Det er et hode, ja. Kan ikke lure meg, kompis. Kan ikke lure meg. Vi har faktisk full diamantrustning. Wow! Nice! Vi har hatt masse piler også. Hohohoi! Herlig! Folkene her har jo tingene, ass. Folkene her har jo alt sammen strukturert. Jeg er imponert. Jeg er virkelig imponert over Skywarsen her. At de virkelig har klart å samle alt det her allerede, det er jeg virkelig imponert over, altså. Det er virkelig imponert. Det skal de ha creds for. Spillerne, i alle fall. Spillerne, ja. Så, skal vi se da. Vi skal komme oss over hit nå. Jeg tror kanskje det ikke var noen som spawnet på øya her. Jo, det var det. Men han er... Han er gått over den, ja. Ok, han er gått over den. Ok. Da kan vi jo gå over, vet du. Siden han har gjort det, da skal vi jo gjøre det.
Nå som først I alle fall kan begynne. Ok, jeg ser at han har bygget seg enda lenger bort. Enda lengre. Og så har han bygget seg under der, og han står over der. Åh, for en lurefaks. Ok, her noen som har dødd, ja. Ok. Han har dødd her, ja. Ok. Skal vi se her nå, har han blokket ut? Nei, det har han ikke. Han hadde, men ikke så veldig bra. Ok. Vi kommer oss opp. Vær snitt at han ikke kommer nå. Det han ikke, han står der I hvert fall. Oi, oi. Ha det bra, kompis. Kjem ingen bak meg nå, det bra. Han har trodd jeg fulgte meg helt, for han trodde han der visste helt hvor jeg vart av han. Skal vi se nå. Får vi komme oss over her nå, kompis. Har ikke all verden som blokks heller, faktisk, ser jeg. Men kjem oss over I alle fall. Det det som gikk til seg. Det to stykker igjen, og det han. Det han som I livet. Jeg tror faktisk han ikke har nok blokks å komme seg... Over eller? Og vi vant! Vi vant! Hallo! Helt slutt av å bringe lykke jo! Hallo! Snakk om Karl... What? Jeg liksom I nærgata her, liksom I nærgata. Hvor nerde Skywars og vinner? Hæ? Amazing! Fantastisk! Fantastisk! Det må jeg virkelig si. Vet du, jeg tror faktisk, siden vi har så bra lykke her nå, så skal vi faktisk ta en runde til med Skywars. Skjønte ikke hvorfor jeg gikk tilbake til lobbyen, men vet du, vi tar faktisk en ny runde med Skywars. Dette var superartig. Ok. Ok, sweet, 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 sweet. Vi får en grei start. Iron Helmet, det bra å ha. Splash Potion. Og så trenger vi å grave oss nedover. I en gruve som sikkert ikke her. Kanskje den der den her da, nice. Ok, nei, men så spennende, så spennende. Vi fikk starte opp med å få en hjelm. Det alltid koselig. Starte opp med å få noen andre ting her også. Og så, det jo masse bra ting her også. Herlig, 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 herlig. Ok, får vi legging så, vet du, vi må finne mer av det her. Vi må finne mer av det her gullårene, altså, de her så bra. De gullårsa, de så bra at det helt sinnssykt. Too OP for this. For the chestplate, herregud, det går bra. Dette går så bra. Ok, ta med en stick. Ta den liv, eller gir meg. Han gir meg. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Her fikk vi en diamant og sånn. Vi trenger to diamanter, I alle fall hvis vi skal klare oss noe videre. Vi har en akkurat nå. Nei, der vi to. Herlig. Og vi fikk sticks. Da vi egentlig klappet og klart og klar til, oi sånn, regeneration, ja, herlig, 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 det går bare min vei akkurat nå, helt det, når jeg sa det her nå at det går med min vei, så snur det med en gang, vet du, så snur det med en gang, sånn vet du, ok, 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 vi skal nå I alle fall komme oss over til en eller annen plass, jeg skal I alle fall crafte et sverd, et mye bedre sverd, vi har ikke, jo vi har leggings! Oh my god! Sexy! Sexy, sexy. Ok, så vi skal bytte ut den her. Vi skal ikke bytte ut den der, vi skal bytte ut den her. Vi har 6 arrows, det superb. Vi skal gjøre sånn her, så vi får en bue. Og så får vi plassert ut alle sammen I kista. Vi kan spare på det her. Har vi en feather? Nei, det har vi ikke. Da sparer vi fortsatt på det her. Så da bruker vi det til... Sånn at vi kan lage oss piler når den tiden kommer. Ok, herregud, han sikkert nå for tattene. Spiser vi en golden apple her nå. Oi, der ja, nei. Slutt! Der ja, bedropp særlig, sånn, takk. Nei, men I seriøst da, nå. Går jeg på nærvann, nå går jeg på nærvann. Forbanna skobweb. Her kunne jeg dødd da. Har du der bare hatt for eksempel et gullsverd? Her har jeg vært død med en gang, jeg. Å herregud, jeg har bare skjønt det inni meg nå, og bare... Nei, søren altså, nå dør jeg. Nå dør jeg. Adios. Goodbye, cruel world. Ok, så der åpnet skista seg I midten.
Kommer oss på et bak her nå. Vi kan i alle fall komme oss videre. Vi har litt mer wood der. Det er strålende. For jeg ser at det er en kompis her i midten. Som er for så vidt greit, egentlig. Han, jeg tror kanskje han der har muligheten til å få seg ganske kraftige og bra ting. Det er jeg litt skeptisk over at han kan få. Så det gjør meg litt bekymret i alle fall nå. Åh, han der er hos. Han der er hos. Jeg så det med en gang. Jeg så det med en gang. Ja, han er bomma egentlig ganske masse på meg. Så vidt. Nå får de fighte. Så skal jeg hive ut den her. Og dem, begge dattene. De begge dattene. Herlig. Den sjøker opp. Herlig. Nydelig. Det vil si at vi, da kommer vi til midt da. Vi får midt da. Herlig. Nå er jeg glad. Nå er jeg virkelig glad. De fighta, og så det dem. Det er supert, for da har vi midta for oss selv. Da slipper vi å bry oss om det. Lurer virkelig mye hva det er på, hva som er opp hit. Skikkelig jungelbaner er blissbanen, altså. Dette er, her er den, ja. Nice. Skal vi se her nå. Får jeg til å... Protection 1, ok, det er greit. Og så vil jeg få sånn sharpness. Ah, sharpness igjen, herlig. Det gir så mye damage, selv om det er bare sharpness igjen. Så gir det så mye damage. Ah, hun er der så. Hun har gjemt seg der, ja. Hun har gjemt seg. Jeg så ikke at det var hull der. Jeg holdt på å datte ut. Jeg så ikke at det var hull der. Jeg så ikke at det var hull der. Åh, herregud, vet du. Det var sekundet jeg var datten, altså. Det var sekundet. Det var rett før. Åh, er den lokka den her, da? Jeg trodde den så den var åpen, da. Åh, jeg har 30 sekunder for å lute den, da. Ok. Vi hopper over her. Jeg trodde sånn seriøst ikke det var hull der. Åh, jeg ble så redd. Herregud, jeg ble jo mye redd, da. Ikke bra, ikke bra. Men jeg kommer videre, jeg kommer videre. Og så, vet du, vi prøver å komme oss over først. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spring tilbake. Kjører man skyt på oss. Han... Jeg vet ikke om han sover til, ikke, men... Sover meg? Er det blind? 1, 2, 3. Kompis. Nå kan vi hoppe over, men vi venter. Ok. Ok. Oh yeah. GG. Well played. GG. Hello. Hello. GG. Det må være sikkert virkelig bra, bra game også. Vet du folkens, jeg må snakke litt roligere, vet du ikke? Jeg stortrives med å spille Skywars. Jeg trives så utrolig masse med å spille Skywars. Det er et så fantastisk artig gamemod som går så bra. Kanskje jeg får ta på nerd t-skjorta her nå, for at jeg er en skikkelig nerd. Litt over gjennomsnittet interessert i Minecraft og spill og sånn. men... mest av alt, ble vel. Så jeg koset meg utrolig masse med å spille Skywars. Det er en utrolig artig game mod. Stor kids til Hive MC, som har i alle fall den her med Allzone, Skywars, det er på Hypixel også, kjempe artig. Men jeg koser meg mye mer med å spille den her på Hive, det gjør jeg. Det er litt mer sånn, har lyst på skikkelig mye PvP og gjør litt mer intense, så kan jeg gå på Hypixel, men har lyst til å kose deg og spille virkelig artige spill, så gjør Hive jobben sin der, altså. Så jeg må si tusen hjertelig, hjertelig takk for å se på videoen her. Du får klikk på tommel opp-knappen. Det har vært superkult. Superkult om du kunne gjort. Det har vært en stor hjelp, i alle fall for min del. Du får ta og legge en kommentar om hva du synes om videoen. Hva jeg kan forbedre meg i, og så videre. Så får du ta og klikk på den abonner-knappen. Det synes jeg virkelig du skal gjøre, så det håper jeg virkelig du gjør også. Hvis jeg allerede ikke har gjort det, selvfølgelig. Så får du ha en riktig god dag videre. Du får ha en riktig god høstferie videre. Der har vi, vet du. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra.